Hei sånn, velkommen til Brettspillet med Tankeras. I dag skal jeg snakke om å lage en skikkelig bra fornøyelsespark. Men ikke bare en fornøyelsespark, men en bjørnepark. Så, la oss finne frem litt kul bjørnmusikk, og så setter vi i gang. For Tamatoa hadde ikke alt på stell. Jeg var en skyv liten krabbe. Nå jeg glam og glitter helt for... Hello. Krabbesang. Bjørn Eidsvåg. Wow. I bjørneparken, som designet av Phil Walker Harding, så skal du da bygge opp en park ved hjelp av Tetris-metoden. Så du har en fin firkant, sånn her. Og så kan du bygge ting opp av den firkanten der, ved hjelp av brikker, som da skal passe i sånn Tetris-mønster. Så helt avhengig av det, så skal du da lage den perfekte parken med perfekte rutenettmøtelser, og alt er i orden. Så hvorfor i all verden kommer de med en sånn forferdelig eske som har en sånn innmat som bare roper du skal skrå ting på den firkanten her, jeg blir bare sånn ok, rolig. La oss sjekke spillet, ok? Reglene i spillet her er kjempeenkle. Først og fremst så setter du opp spillet sånn. Du har to bunker her, med parker som du kan oppgraderes med. Og du har brikker her, med en sånn seierspokalrekke omtrent. Og så masse enskilde brikker her. Og en høy med brikker der, avhengig av antall spillere. Så deler du ut en park til hver, en startpark. Altså her har du for eksempel japansk. Og så tuller norsk selvfølgelig. Så du får hver sin brikke sånn. Og så får du en av disse brikkerne her, avhengig av om du er startspiller eller ikke. På din tur skal du legge en brikke. Og reglene er ganske enkelt, du kan legge den hvor du vil i første turen din, så kan du legge den for eksempel sånn. For hver ting jeg tildekker, når du tildekker en sånn en, så kan jeg ta en sånn brikke ifra forsyningen. Og det er veldig enkelt å se hvilke brikker jeg kan ta, basert på ikonen her. Så her er det et trillebår, og ser på trillebår, og tar en ny brikke som jeg har lyst på. Si den. Da er turen ferdig. Så venter jeg på neste tur, og da kan jeg legge denne, sier jeg legger den sånn. Og da legger jeg over to ikoner samtidig. Først og fremst legger jeg over den her, da kan jeg ta en ny brikke ifra den, det forholdet der, ta den. Og den sier jeg kan oppgradere parken min. Så da tar jeg en ny brikke fra den ene av de to bunkene. Og så må jeg legge den i den orienteringen, som er viktig for meg da. Jeg legger den der, jeg legger den der, eller der. Den kan aldri legges nedenfor den streken her, men jeg kan godt legge den sånn. Og den andre brikken, den har jeg da til neste runde. Så, din tur igjen. Kan jeg legge denne. Da kan jeg legge den inntil en annen brikke. Jeg kan legge sånn. Jeg kan ikke legge der, for det er ikke inntil. Så jeg kan godt legge der. Dette er en sånn oppgraderingssak. Hvis jeg fyller hele den firkanten der, skal jeg ta den høyeste premien her, og legge sånn. De går fra 16 til 1 poeng, også litt avhengig av antall spillere. Men du ønsker å ha de tidlig ute, for da får du mest poeng, selvfølgelig. Så ser du her at i startparken, så finner du ingen oransje ikoner, for det er de som de spesielle parkbitene. Du kan få maks 3 oppgraderinger, så det vil si maks 3 sånne som kommer da fra hovedbrettet. Og de har da poeng, som ligger sånn, som er stablet i stigende rekkefølge, eller synkende rekkefølge på alle bunkene, og den som er først ute får de mest verdifulle poengene. Spillet er ferdig når en spiller har fått fylt 4 sånne parker, og det er egentlig spillet. Tetris har alltid vært populært, og det spillet her viser jo at det er alltid litt gøy å pusse sammen de brikkene, sånn at det passer perfekt sammen. Det spillet her, det er veldig enkelt. Alle forstår hvordan du skal sette sammen brikker. Og det er veldig enkle regler også, at du forstår at når du legger en ting opp på ikonen, så får du det som står på ikonet. Hvis ikke du har brikker å ta, så blir du straffet litt, en ganske mye. Men det er så enkelt som å ta en brikke og legge den i parken din. Tada! Men selvfølgelig, du må ha en lovlig plass å legge de også. Men spillet er som sagt veldig enkelt, men det er også et litt dypt spill. Du har alltid en annen spill å se på, du må hele tiden passe på at de ikke gjør ting før deg. Si at du har lyst på den her, for de er 7 poeng, og du har lyst på den før det blir 3 poeng, for eksempel. For den passer perfekt inn i ditt rutenett. Og du vet hele tiden hva de andre spillene sikter på. Men i grunnspillet, som du ser akkurat nå, så er det litt for lite. Litt for lite. Det passer veldig fint for å spille med yngre folk, sånn som barn. De har det veldig gøy med den pakken som er akkurat her og nå. Det er nok utfordring, og det er også gøy som voksen å spille sammen med dem. Men, hvis du spiller med litt modnere folk, så
Er det løsning for det også? Ta! Achievements, eller prestasjonspoeng. Her er det da mange forskjellige, nå stokker de, det var ikke så lurt. Her er det veldig mange forskjellige prestasjoner som du kan slåss mot. Så sier du ligger her, så ligger det kanskje sånn. Så sier du den som har først fått tre panda-brikker, tar den brikken her. Den som først har fått tre oransje brikker inntil hverandre, tar den brikken der. Og dette er poeng. Så også her, jo tidligere du er ute, jo mer er den verd. Når du legger til disse her, så får spillet en helt ny dimensjon, og det er mye mer utfordrende for voksne. Du kan begynne å lese andre spillere, og prøve å se hva de går etter, og knabbe til deg de brikkene du trenger for å klare disse forskjellige målene, helst før de andre spillene gjør det. Veldig elegant system. Ja, men denne innmaten, den er... Nå er det verste sett med et spill som handler om å plassere ting perfekt inn i firkanter, så kommer det med en diagonal innmat som passer ikke i det hele tatt, mindre du faktisk bruker tid å sette brikkene oppi. Da går det fint, men da bruker du mer tid på det enn å faktisk pakke samme spillet i poser eller ikke. Forferdelig innmat. Bjørneparken er et veldig fint spill. Det er veldig enkelt å lære, som sagt, og det er så enkelt å komme inn i også. All grafikken er tydelig, det er lett å se hva som har følge av hva, og kontrastene er gode, og vel, det er egentlig et generelt bra, godt spill, så hvorfor i verden den inserten? Ja, jeg skal ikke snakke om den inserten! Det som er så greit med spillet her, det er at du bygger en park, og det er så lett å bli oppslukt i å få det ser fint ut, i stedet for at du tenker på at det er konkurranse. Og det er en ting jeg setter pris på i spillet, at du blir så oppslukt av det får deg til å passe, at du glemmer liksom motstanderen. Det er sånn, oi, ja, stemmer. Det betyr at du har en glede av temaet. Og temaet er veldig abstrakt, selvfølgelig, men du skal jo bygge en sammenheng av en park. Altså, det gir logisk mening, selvfølgelig, men det er samtidig abstrakt. Men jeg setter pris på akkurat det nivået som er i spillet her. Så for meg så er Beren Park en fin anbefaling. Det er lett å finne frem og se, en fin bjørnepark, ja, det har kjekt ut, det er et tema vi kan like, det er ikke noe krig eller noen ting, sant, noe, så veldig bra gjennomført, så det er tommel opp for meg i hvert fall. Ok, tusen takk for at du så på denne episoden av Brettspillet Takas, håper å se den i neste episode.